Nå elgen død, Einar. Kan komme hit. Kom, flink du var, Bianca. Nå er vi ferdig her. Ja, lat den være nå. Lat den være, Bianca. Vent nå. Bianca, forsiktig. Bianca, kom her. Kom her. Kom her. Bianca. Vent, vent. La den få være i fred nå. Du, kom her. Bianca. Ja, nå er den. Ja, det er så godt som det nå. Ja. Det har vært veldig effektivt, det. Ja, det har vært det. Geger ikke at den ikke har startet med. Ja. Det var jo som du sa, da. Han var jo ikke noe... Nei, jeg har ikke noe fart igjen. Ja, fart igjen. Her er det. Det er bryttet her. Jeg synes jeg så godt det samme her oppe med fremme i hersen her, altså. På fargeren, ja. Ja. På fikt, gjør det mer som fikt dag, ja. Ja. Men det er veldig gult. Jeg tror ikke det er egnet, nei. Så jeg takker ned, ja. Det er bare dumt å ta deg ned på Dulum også. Ja, det er noe det er på en sånn helgedag som i dag. Ja. Det tror jeg ikke vi tjener noe på. Hvis en Vegard har lyst til å ha det som åte, så tror jeg det er likast løsningen. Ja. Får du til å slepe dem i åt der. Nei, han kunne ta av han. Ja. Hente henne selv? Nei, hvis vi får til å drogge han. Helt forsøk, og så prøve å få litt nærmere hen. Da gjør vi det. Men jeg tror vi må ha med noe tøg. Ja. Da vi får ta med den biten der. Da vi får også prøve. Men, ja, nei, jeg tar med hele tøyet, vi må... Ja, jeg skal hekke en bit, jeg vet ikke. Ja, men, har du så mye tøy, da? Ja. Ja, vi får noe sånn, da. Hvor langt vi får dere tøyopplegget. Ja, jeg tror det. Ja, hvis vi skal komme av hit, så må vi ta på den siden, må vi ikke, ja. Ja, men den kan jo få... Ja, vi kan jo ta det over om her, da. Ja, vi kan ta over om denne, da. Ja. Thank you.
meter til. Nei da, vi dreger av bortåt. Vi tar av bortåt tauget. Ja, det er greit, Einar. Det er greit nå. Der. Bianca. Bianca. Du må komme. Bianca. Ja, så. Ja. Hallo. Ja, nei, ta og vent litt. Det har kjela seg litt. Du skal prøve å løse den da. Det er slags fugheten som fikk det. Åh, på gærlig siden? Ja, det er kjent der. Slakke deg av litt, Einar. For vi må fikse føten til her. Dette er litt opp, tenker jeg. Jeg har slaktet av litt, men... Slaktet av litt mer, Einar. Vi har bakføtten til her, så. Ja, det er snøskoda. Det er snøskoda. Nå kan du prøve litt igjen, Einar. Røk det nå? Var det stopp? Greit jobb. Bianca! Hold deg unna. Bianca. Hold deg unna. Han skal hekt på rygg seg tilbake og hekt på hjemme. Ja. Kanskje jeg skulle prøve å få den. Jeg skulle ha fått den dit. Ja. Ja. Du bare hektet på trykket og så... Ja. Vi kan prøve. Flyten forbi. Ja, hvor forskjellig det er det. Vi skal prøve å få inn 2 meter lenger frem. Ja, vi kan jo drogge den, og... Nei. Nei, vi dreier igjen. Jeg begynner å kjenne det, så jeg tenkte det var bare... Vi dreier igjen. Nei, de har alle snemme nå. Jeg tror den er ganske lealøs. Nei. Det er bare sånn at... Hva får du talt deg? Der. Nå har den noe der da. Nå er den i. Og der. Du, har du kniven med? Ja. Rett opp av den da. Ja. Det lønner seg det. Og så må vi ta hjerneprøve. Helvete, det også vet du. Nei, er det halvandeåring? Nei. Gamlar? Ja.
Det er en virkelig gamle. Ja. Vi må... Oi, kjæven. Jeg har satt et glas. Ok. Og det var blant. Tragisk. Jakter ikke du rundt her, du, Børge? Ja. Ja, faen, det er de som er inne på at du jobber på her nå, vet du. Det er mye jakter, jeg husker. Nei, den trøver. Flaks med den trøver, vet du. Å, herregud. Den var kjempebra, vet du. Tunga, vet du, alt gjelder som er spade. Hæ? Kjøpt levert. Vi skal ta lymfekten ut av sveget. Ja. Skal du slette finne den da? Ja. Jeg har kniva med her, sier. Ja, men... Men hvis det hender å være gangbart kjøtt, da har du levert det på duren da? På ja. Plass, da. De er mye vokst sammen da. Mhm. Ja. Ja. Men det er vel såpass betent her at, at det blir så mye trekk på pionen at, at jeg tror... Her er det, Einar. Ja. Nå tester jeg. Takk, ja. Nei, nå kan jeg faen ikke holde på første jula og greier. Jeg må se litt jeg lyser det, jo. Det er hvem som får lymfeknuten i julegrøten. Helt til oss det. Da, men du var heldig. Du fikk lymfeknuten. Skal du ta noen bilder?